Det var en gang en gullgraver som var ute i skogen. Se! Det er en sten! Jeg må klatre opp den! Hjelp, den snurrer rundt! Ja, jeg får gå ned i, for den blir veldig skummel. Den forsvant! Hvor rart! Ja. Hvorfor... Den åpnet seg! Det er en skatt der borte! Det er masse gullting og sånn! Der er den berømte edderkoppstenen! Jeg skal bare gå og finne noe jeg kan ha den i, så kommer jeg snart tilbake. Ha! Der er månesteinen! Jeg må ta den med meg! Jeg må sette meg i bilen, og så må jeg kjøre. Vrum. Nei! Vrum. Jeg skal ha litt musikk. Nei, du må ikke. Ja, men jeg... Nei, du får ikke lov til det. Ja, men... Trester, for du har stjert edderkoppstenen. Sett deg inn i bilen igjen. Nå kjører vi brum. Inn i fengsel med deg. Ja, nå er jeg hjemme igjen. Håper det går bra når jeg får løpe inn til museet. Der er jeg skorpion. Ja. Så lagde vi lykkelig alle sider.